Jeg heter Thomas, jobber som kokk, og jeg skal vise deg noen enkle kutteteknikker. Det første og viktigste er å holde et godt grep om. Jeg personlig liker å holde litt lenger oppe på kniven, så jeg føler at jeg har litt mer kontroll da, så jeg holder nesten helt oppe på bladet. Ikke hold fingrene sånn her, da er det veldig lett å kutte seg. Så viktig at man holder fingertuppene inn, for da har man kniven som går her oppe, og treffe, umulig å treffe fingertuppene dine. Nå skal jeg vise dere hvordan man finsnitter løk. Jeg har samme prinsipp på hvordan jeg holder fingrene. Bare at nå kutter jeg ikke helt gjennom på enden, jeg lar det sitte igjen her. Og så lager jeg fine små snitt bortover hele veien. Så jeg kutter helt ned løken her, bare at jeg stopper her ved enden, så den holder seg sammen. Så gjør jeg det hele veien. Og så lager jeg to snitt inn her. Så er det viktig å passe på fingrene nå, så du ikke skjærer for langt og kutter deg fingrene. Og så er det bare å kutte terninger. Sånn. Da får man fine løkterninger som er perfekt på pølsebrød for eksempel. Nå skal jeg vise dere hvordan dere finsnitter. Det som er viktig nå er at man ikke på en måte bare dunke kniven ned, da, at man faktisk skjærer pene, fine snitt. Nå har jeg litt basilikum her som jeg skal finsnitte. Da holder jeg fingrene så kniven ikke treffer de. Og så bruker jeg kniven da, og skjærer pene, fine snitt. Så det som skjer nå er at jeg faktisk skjærer gjennom da, i stedet for å presse ned. Nå skal jeg kutte en tomat i terninger. Som er veldig vanskelig med en sløv kniv. Da skal jeg kutte den i fire her. Så tar ut innmaten. Og har man en skarp kniv da, så greier man lett å skjære gjennom skallet på den. Mens en sløv kniv hadde ikke greid å kutte gjennom skinnet. Sånn. Sånn får man fine terninger da, til salsaen for eksempel. En annen liten ting man må tenke på når man kutter grønnsaker som har mye syreinnhold i seg, er å tørke godt av det etter bruk, fordi syren vil bryte ned stålet i kniven din.